For Høyre utdanning av faglært personell en investering i fremtidens velferd. Vi har derfor gått inn for å øke bevilgningen til utdanning og forskning med om lag 1 milliard kroner, slik at vi kan sikre at vi har fagfolk nok også i fremtiden. Samtidig vil dette gi et nødvendig løft for kvaliteten i tilbudet til brukerne. De største faggruppene innen helse- og omsorgssektoren sykepleierne og helsefagarbeidere, og det også innen disse faggruppene at underskuddet på personell vil bli størst. Helsedirektoratets beregninger viser at det om 20 år kan mangle 13 000 sykepleiere. Disse tallene forutsetter at det utdannes like mange som i dag. For legemarkedet viser beregningen nærmest balanse, forutsatt at det ikke gjøres vesentlige endringer i oppgavefordelingen. Dersom hver lege skal betjene færre pasienter, vil det være et underskudd også her. Det i dag om lag 2 primærsøkere bak hver studieplass for sykepleiere. Så utdanningskapasiteten må økes med 20% for å oppnå tilnærmet balanse i arbeidsmarkedet for sykepleiere, og dette tilsvarer 800 nye studieplasser. Det også viktig å sikre nok praksisplasser, og her kan både kommuner og helseforetak gjøre en bedre jobb. Men vi må ikke bare være opptatt av kvantitet, men legge like mye vekt på kvalitet. Vi vet at ressursmangel fører til at praksisperioden ikke gir studentene tilstrekkelig veiledning og trening i tråd med utdanningskravene. Sykepleiernes eget studentforbund har tatt opp dette, og Høyre har bedt regjeringen sørge for at praksisperioden gir studentene den kompetansen de har krav på under utdanningen. Til tross for at den kommunale helse- og omsorgstjenesten står overfor stadig mer faglig utfordrende oppgaver, andelen ufaglærte i sektoren 30%. Dette ansatte som gjør en formidabel innsats, men som pålegges for mye ansvar for å dekke opp mangel på fagfolk. Denne utfordringen forsterker seg i lys av at kommunene skal ta et større ansvar for helse- og omsorgstjenesten i fremtiden, i tråd med målene i Samhandlingsreformen. Regjeringspartiene vil dessverre ikke stille seg bak målsettingen om at ansatte som driver pasientbehandling i pleie- og omsorgssektoren skal være faglærte. I stedet måler de resultatene i helse- og omsorgstjenesten gjennom kvantitative mål om antall ansatte. Men flere ansatte nødvendig, men ikke tilstrekkelig for å sikre gode tjenester i dag og i fremtiden. Vi trenger flere fagfolk med kompetanse til å gjøre gode tjenester til brukere med sammensatte behov. Hvis kommunehelsetjenesten skal bli en attraktiv arbeidsplass for helsepersonell, må det imidlertid også være større fagmiljø og bedre muligheter for faglig utvikling. Det mange gode tiltak i Omsorgsplan 2015, men de for små og kraftløse. Det holder ikke å vise til at det etablert undervisningssykehjem og undervisningshjemmetjeneste i alle fylker, eller at det bevilges 5 millioner kroner til forskning på demens som rammer om lag 70 000 mennesker. Høyre vil investere mer i kompetanseutvikling for ansatte, slik at de rustet til å ta et større ansvar og samtidig oppleve arbeidsplassen som faglig stimulerende. Og i tråd med målet om å styrke den kommunale helse- og omsorgstjenesten bør en større andel av midlene til forskning og fagutvikling gjøres tilgjengelig for ansatte i denne sektoren. Dette vil bidra til økt kunnskap og mer faglig attraktiv arbeidsplass, og dermed heve kvaliteten i tilbudet. Høyre har foreslått betydelig økte bevilgninger i kvalitets- og kompetansetiltak ved våre alternative budsjetter, og vi har prioritert midler til å styrke tilbudet om undervisningssykehjem og undervisningssykepleie, og i tillegg har vi påpekt behovet for en særskilt satsing på kompetanse om habilitering og rehabilitering, samt omsorg ved livets slutt. Og mange etter- og videreutdanningsprosjekter gir gode resultater for ansattes kompetanse og kvalitet i tjenestene. Om lag 1600 personer gjennomførte etter- og videreutdanningstilbud på fagskole- eller høyskolenivå i 2008. Vi mener dette tilbudet må styrkes ytterligere, særlig med tanke på ansatte i kommunene i fremtiden som skal gi pasienten med sammensatte behov et bedre tilbud. Evalueringen av etter- og videreutdanningsprosjektet i Hordaland, så påpekes det at det mangler system som sikrer at kompetanse blir tatt i bruk i kommunene. Dette må politikerne ta et større ansvar for, blant annet ved å etterspørre kvalitet, ikke bare kvantitet og økonomisk styring i tjenestene. Det også viktig
som statsråden var inne på, å sikre at fagskolene kan opprettholde et desentralisert, fleksibelt og faglig variert tilbud. Og helt til slutt, representanten Bremer beskylder opposisjonen for svartmaling, men det er faktisk pasientene, det er pårørende, og det er fagfolk og Statens helsetilsyn som faktisk påpeker mangler når det gjelder kompetanse i deler av helsesektoren, men spesielt helse- og omsorgssektoren. Det tar opposisjonen i motsetning til representanten Bremer inn over seg.